Ok, da er det sjokoladekaketid. Denne er glutenfri, denne er laktosefri, og ikke noen nøtter i kakene. Evelyn? Jeg er veganer. Ikke noe kjøtt i kakene heller. Er det egg? Livet er komplisert nok som det er. Derfor har vi i Sparebank 1 gjort hverdagsøkonomien enklere. For eksempel ved at du får full oversikt over alle forsikringene dine i mobilbanken.